Hei og velkommen til Tromsø. Jeg heter Chris Hudson, jeg er daglig leder i Visit Tromsø. I dag har vi med oss Kjell Ove fra Sommerøy Arctic Hotel, og han skal vinne den pris som Fans of Good Service. Fans of Good Service er en initiativ fra HSMI, og de skal ha en global og pan-european initiativ frem til neste år. Og det er en veldig bra global organisasjon, så vi setter stor pris på den at de kommer i dag. Så vi er veldig spent å se hva Kjell Olav sier etterpå. Yes! Nå er vi klar. For de vil ha med oss Fans of Good Service. Hæ? Og vi anbefalt at du var vår sommervinner. I verdens rike. Ja. Så gratulerer. Nei, altså, nå tror jeg det er på tide med klart. Kan du fortelle og forklare meg? Ja, men vi tenker... Gratulerer! Tusen takk! Så litt hemmelighet, men... Ja, der ble jeg lurt! Og det er første gang kanskje i livet ditt? Ja, det må jeg si, det er ikke ofte jeg ikke har kontroll. Så bra! Du, det var jo... Nei, det her... Nå ble jeg satt ut! Du er kjempeflink. Du tar alltid kunder imot og ja, har service i hjertet ditt. Og vi tror egentlig du er en av de... Du har service i kroppen din, tror vi. Ja. Og du synger, du danser, du møter folk på forskjellige nivåer. Så du er helt veldig... Skal du ikke si mer, for nå er jeg ferdig med å bli rørt. Ja. Du store min tid. Nei, det var surprise. Ja. Har du noe råd til kameraet der? Altså, det jeg råder til, det er egentlig å våge å være seg selv. Og så er det sånn at skal vi drive i denne bransjen, så må vi også like det vi holder på med. Og liker vi det vi holder på med, så liker vi dem vi møter. Og da bruker jeg å si, da lader vi batteriene uansett hvor mye vi jobber. Det har vært drivkraften gjennom 16 år i hotellbransjen. Og gjennom de 16 årene før i handelsbransjen. Jeg bruker å si det, jeg kom ut av skapet og bestemte meg for det at jeg må være det jeg er. Jeg er folkofil. Generelt glad i folk. Og det som trigger, det er rett og slett hvis man kan gjøre en forskjell i hverdagen til at folk får en bedre dag, så har du sett på laderen. Ja, absolutt. Og da bare gleder du deg til neste dag. Og mange spør, hvordan har du tid til alt dette? Jeg bruker å si, tid er det du tar tid til. Det handler om å prioritere. Og jeg er så heldig og privilegiert at jeg har mannskaper rundt meg som gjør at jeg kan dyrke det jeg liker best. Og det setter jeg veldig pris på.